Vi vet nå at samtidig bruk av opioider, benzodiazepiner og såkalte Z-hypnotika er svært farlig av flere grunner. For det første fordi det øker den tendensen til toleranse og avhengighet. Og for det andre så ser vi at det er mye mer rett og slett dødsfall på den kombinasjonen. I vår nasjonale veileder, som ligger på Helsedirektoratets side, der sier vi at hvis en pasient allerede bruker benzodiazepiner og Z-hypnotika, så skal vi ikke starte med morfinstoffer på den pasienten før benzodiazepinene er trappet ut. Og det er et veldig godt råd. Selv er jeg på en smerteklinikk, og der kommer det svært mange pasienter som bruker både opioider og benzodiazepiner. Og da er mitt budskap til dem er at benzodiazepiner er ikke smertestillende. Så det bruker aldri jeg som smertelindring. Jeg sier da at hvis du skal fortsette med benzodiazepiner, så må det være en psykiater eller din fastlege som mener at du skal ha det av andre grunner. Når det er sagt, så vet veldig mange leger som har jobbet i akuttsituasjoner at man kan pumpe pasientene fulle av morfinstoffer, og så har de fortsatt vondt. Men hvis de får en liten dose med Stesolid, så løser alle problemer seg. Og sånn er det akutt. Men det er altså ikke fordi benzodiazepinene er smertestillende. Det er fordi de er angstdempende, og de tar bort den angsten som egentlig er problemet i denne situasjonen. Og det, sånt kan vi ikke drive med i det lange løp. Altså, det egner seg overhovedet ikke for langtids smertebehandling.